Vi snakket om kjæledyr, vi. Ja. Og så var det sånn at vi snakket om hvem er det som... Nei, hva har du mest lyst på? Ja, jeg vet ikke. Hvis jeg har lyst på hund, minigris, ikke papegøye, for de kan snakke, og det blir veldig sånn... Masete. Veldig masete. Jeg har lyst på skilpadde, jeg vet ikke helt om jeg sa det. Så har jeg lyst på... Minigris, sa du? Ja, jeg sa det. Ah, ja, ja. Ja, ok. Minigris og skilpadde. Og hund, og jeg har også litt grann lyst på en sånn der... hva var det de heter igjen? Jeg husker ikke helt hva de heter, men jeg har lyst på en. Og så fisk, akvarium. Ja, fisk var det jeg tenkte på. Ja, det var fisk jeg tenkte på, ja. Ja, ja. Og så har jeg kanskje litt grann lyst på intendere. Jeg har ikke lyst på en elefant, for de kan bli så veldig store. Jeg sa det at du kanskje kunne hatt en mini-elefant. Nei. En sånn liten elefant, nei. Så søt, nei. Liten. Nei. Bitteliten. Nei. Giraff. Nei. Men vet du hva vi så på i dag? Vi så på akvariet. Direkte sending fra akvariet, og da... Det var ikke sånn kjempegøy, men det var... Ja, men det som var morsomt var... Ja, når slangen fikk mat. Og krokodillen. Ja. Krokodillen synes jeg var stilig. Åskelam. Ja, de fikk... Mm. Tenk deg, to lam! Da... Har du lyst på lam? Nei! Å spise? Nei! Njam, njam. Men du, Benita, nå er det jo påske snart. Og vi er egentlig hjemme mest. Ja. Fordi vi får jo ikke reist så mye bort rundt omkring. Men vi har vært og gått en liten tur. Ja, vi gikk på butikken, og mamma har kjøpt masse godt til meg. Jeg vil bare vise for okay. Å misunne litt, for jeg synes det er så gøy. Jeg kjøpte et par små ting. Men, et par små ting? Du kjøpte masse til meg. Å, så bra. Koselig det da. Nei, men du, Benita, måtte jo være utenfor, du. Så du satt jo utenfor og ventet mens jeg gikk inn i butikken. Ja, jeg fikk sånne. Det er favoritten min. De er gode. De er veldig, veldig gode, selv om jeg blir litt kvalm av de til sist. Ja, når du spiser alle sammen med disse. Segmen. Ja. Stor pose med segmen. Ja. Nå holder ting på dette ut av posen. Ja, men du kan jo si, fortelle da. Ja, og så fikk jeg jo en sånn der... Trepakning med ja, vi kjøpte litt quick lunch. Men ja, vi spiste en pakke nå. Vi spiste en av de, ja. Fordi at det var godt. Og så kjøpte vi pølsebrød til pølsene. Jo. Senere i dag. Og så vann. Ja, det var kjempegodt. Jeg har ikke drukket vann i dag. Så det er med sånn iskaldt vann når man er ute og går. Ja, vet du hvordan du... Lifehack for å få vannet ditt kaldt hver eneste gang om vinteren. Hva er det? Sette det ute i snøen! Sette det ut i snø. Nei, men ikke bare det. Du må tette det med snø. Åja, rundt flasken. Ja, okay. Nå kommer det noen folk på stien, ja. Så nå skal vi avslutte. Ja, ha det.